ser her da er rett og slett at print array med nøkkel x, og siden x forandrer seg for hver gang, ikke sant, så får vi forskjellig verdi for hver gang. Og når denne her står på 5, så har vi gått imellom alle verdiene. Husk at den første verdien her, eplet, ikke er 1, men er 0. Ok, da har jeg gjort det, så da tar vi bare enkelt og greit og overfører den hit, og så ser vi hvordan resultatet blir. Eple, appelsin, agurk, salat og persille, ikke sant? Så da fungerte rett og slett den loopen. Og da er jo dette her da syntaksen. Du finner jo eksempler på dette her under videoen. Men noen ganger så blir det fort sånn at en array er assosiativ. Så nå lager jeg bare noen veldig dårlige eksempler på hvordan denne her kan være assosiativ. Og for eksempel da, så kan jeg si det at frukt, ikke sant, det kan være en array. Og den kan inneholde eple, appelsin, sånn. Og så kan vi lage en ny verdi som heter grønnsak. Og den kan inneholde en ny array som inneholder alle disse her som verdier. Jeg bare legger dem på samme linje nå. Jeg pleier ikke å like å ha det sånn, ja, men akkurat nå så gjør jeg det for å vise deg at dette er en multidimensionell array. Sånn, jeg bruker komma etter der også, ja, i tilfelle. Ikke sant? Så da er frukt, eple og appelsin er frukter, mens grønnsak er agurk, salat og persille. Og legg merke til nå. Ikke sant? Nå er dette her, frukt og grønnsak, er da nøklene for to nye arrayer. Så det som skjer her da, det er det at først så må vi loope gjennom det første laget, og så må vi loope gjennom det andre laget. Og det kan vi gjøre med en for each loop. Sånn. Og for each, den tar først og fremst en array, som i dette tilfellet er arrayen vår. Og på det så kan vi si as, og så kan vi bruke key, og så det tegnet vi bruker her sånn for å angi verdien key value. Du hadde ikke trengt å bruke key og value her. Jeg bruker key og value fordi at det illustrerer bedre, fordi at det som skjer nå, det vil at for hvert element i denne arrayen her, så vil nøkkelen lagres i variabelen key, som jeg kunne ha kalt noe annet, og verdien av den nøkkelen vil lagres i value. Så det som skjer her nå da, det er at først så vil key være frukt, og verdien av frukt vil være den arrayen her, som jo inneholder to elementer som er angitt ved hjelp av index keys. Ikke sant? Så value i dette tilfellet er faktisk en array. Og jeg skal vise det ganske greit da, ved å bare kjøre denne loopen her. Og det vi kan gjøre da, det er først og fremst å si print, og så kan vi si key. Glemte jeg et punktum der. Key er nøkkelen for en array som inneholder følgende verdier. Sånn, avslutter jeg den, og så printer jeg igjen, bare enkelt og greit, en pretag. Sånn, og så kan jeg bruke print r, og så bruke value inni der sånn, og så printer jeg atter en pretag, bare at nå lukker jeg en, sånn. Det som vil skje nå er at nå får vi frukt er nøkkelen for en array som inneholder følgende verdier, og så printer den ut eple og appelsin med indeksnøklene. Nå looper vi gjennom en indexed multidimensional indexed array, ser jeg nå. Ikke sant? Frukt er nøkkelen for en array som inneholder følgende verdier, array, eple og appelsin. Grønnsak er nøkkelen for en array som inneholder følgende verdier, array, null, agurk, salat, persille. Ikke sant? Og hvis vi nå hadde kombinert de to loopene vi har,
så kunne vi ha gjort det så enkelt som nå bare tar jeg den her sånn. Der la jeg den. Så jeg kan faktisk bare kopiere den. Og så kan jeg fjerne alt som har med det pre-taggen å gjøre, og så lime inn den for-loopen. Tar jeg og indenterer den, og så slenger jeg den ned, så det er litt mellomrom her. Kan jeg også legge på en br-tag der sånn. Det som skjer nå da, det er det at x er lik 0 igjen, og hvis x er mindre enn verdien av arrayen, men i dette tilfellet så er arrayen value. Så jeg legger inn value der sånn i stedet for nå teller den, ikke sant? I den første tilfellet så er den 2, og i det andre tilfellet så er den 3. Så nå har vi en, looper vi først mellom den assosiative, og så looper vi mellom den neste arrayen, som da ikke er assosiativ, men som er, som inneholder disse verdiene. Så da bare laster jeg opp den her. Og så ser vi nå at det fader ikke fungerte, fordi at det er ikke array, men value som skal stå der. Selvfølgelig med dollartegnet foran. Sånn. Da skjønner du. Ser du? Frukt er nøkkelen for en array som inneholder følgende verdier. Eple og appelsin. Grønnsak er nøkkelen for en array som inneholder følgende verdier. Agurk, salat og persille. Sånn er det altså. Og man kunne også da ha, nå kommenterer jeg ut denne her. Og så lager jeg en ny array. Som jeg bare kaller R. Og så lager jeg noen verdier på den. Da sier jeg bare 1. Hei. 2. Hallo. Sånn, ikke sant? Da 1 nøkkelen for hei, og 2 er nøkkelen for hallo. Hvis jeg nå bruker for each-loopen her sånn, kopierer jeg bare den. Ctrl-C for copy, og Ctrl-V for å paste. Ikke sant? Så bruker jeg arrow som første argumentet her. For each r as key value, så kan vi si print at key er nøkkelen for value. Slapp av, jeg så at jeg glemte det punktumet. Sånn. Så popper jeg inn i nettleseren igjen nå. Først i FTP og laster opp, og så prøver jeg det. Så ser du at da 1 er nøkkelen for hei, 2 er nøkkelen for hallo. Jeg glemte selvfølgelig BR-taggen, men ser vi på sidekilden, så var det også helt likedan. Det var faktisk ikke nye linjer der heller. Så jeg kan legge til en BR-tag der, bare sånn på måfå. Og vipps, der var det. 1 er nøkkelen for hei, 2 er nøkkelen for hallo. Så da regner jeg med at du har fått med deg hvordan man looper med for, og hvordan man looper med for each, og hvordan du kan bruke det til å loope mellom en multidimensional mixed array, og hvordan du kan bruke det til å loope mellom en array med index keys. Det ligger eksempler under videoen, det tror jeg jeg sa i stad. Så ta en titt på dem og les gjennom eksemplene. Prøv litt selv, og lykke til. Ha det godt!